Leksjon 1. Ta opp problemer. Det virker fornuftig. Hva med betalingsbetingelsene for avtalen vår? Vi foreslår en månedlig betalingsplan. Det er lettere for begge parter. Det høres rettferdig ut. Månedlige innbetalinger kan hjelpe med budsjettering. Nøyaktig. Det gjør at vi kan holde orden på økonomien. Jeg setter pris på at vi begge er på samme side angående denne ordningen. Ja. Tidlig kommunikasjon er nøkkelen til et vellykket partnerskap. La oss sørge for å dokumentere alt skriftlig. Absolutt. Det er viktig å ha oversikt over avtalen vår. Jeg utarbeider vilkårene og sender dem til vurdering. Leksjon 2. Preferanser for innkjøp av dagligvarer. Foretrekker du økologiske eller vanlige råvarer når du handler? Jeg kjøper vanligvis vanlig, men jeg er åpen for å prøve organiske alternativer. Det er en god tilnærming. Økologisk kan ofte være sunnere. Ja. Jeg har hørt at økologisk frukt og grønnsaker har færre sprøytemidler. Nøyaktig. Det er verdt å vurdere for ting vi spiser ofte. Jeg er enig. La oss undersøke fordelene og se om det har vært prisforskjellen. Flott idé. Jeg vil sikre at jeg tar de beste valgene for helsen min. Jeg også. La oss planlegge en dagligvarereise for å sjekke ut begge alternativene. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen. Leksjon 3. Organisering av prosjekter. Ja, det har jeg. Jeg begynte med å sortere ting i forskjellige kategorier. Det høres ut som en smart måte å begynne å organisere på. Det hjelper virkelig å se alt klart. Nøyaktig. Når du har kategorisert, er det lettere å bestemme hva du skal beholde eller forkaste. Ja. Jeg merket også bokser for å gjøre det enda mer enkelt. Det er en god idé. Etiketter sparer så mye tid når du leter etter ting. Sikkert. Jeg føler meg mer produktiv når alt er organisert. Jeg er helt enig. En ryddig plass kan føre til et ryddig sinn. La oss gjøre en lignende organiseringsøkt sammen en gang. Leksjon 4. Gadget shopping. Liker du å handle dingser? Ja, jeg elsker å utforske ny elektronikk i butikken. Det er flott. Det er alltid så mange innovative produkter som kommer ut. Nøyaktig. Det er spennende å se hva ny teknologi kan gjøre. Jeg liker å lese anmeldelser for å se hva som er verdt å kjøpe. Jeg også. Anmeldelser hjelper meg med å ta informerte beslutninger. Hva er den siste dingsen du har sett på? Jeg ser på smarthjemenheter, de virker veldig praktiske. De er kule. De kan gjøre hverdagens gjøremål så mye enklere. Leksjon 5. Yogafordeler. Yoga er definitivt gunstig for både sinn og kropp. Har du noen gang prøvd det? Ja, jeg trener yoga noen ganger i uken for å holde meg sentrert. Det er kjempebra. Jeg har ønsket å starte en rutine selv. Det er en fin måte å lindre stress og forbedre fleksibiliteten.
Jeg har hørt at det også hjelper med oppmerksomhet og fokus. Absolutt. Det lærer deg å være til stede i øyeblikket. Jeg kan ikke vente med å prøve det. Hvilken stil praktiserer du? Jeg pleier å gjøre hatha-yoga, siden det er perfekt for nybegynnere. Leksjon 6, hotellsøk. Ikke ennå. Jeg har lett på nettet, men jeg finner ikke det perfekte hotellet. Det kan være frustrerende. Hva ser du etter på et hotell? Jeg vil ha noe behagelig, med gode fasiliteter og en praktisk beliggenhet. Dette er definitivt viktige faktorer å vurdere når du bestiller. Ja. Jeg foretrekker også steder med positive anmeldelser fra tidligere gjester. Det er smart. Anmeldelser kan gi innsikt i kvaliteten på hotellet. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at jeg får et hyggelig opphold under turen. La oss fortsette å søke sammen. Kanskje vi kan finne et godt tilbud. Det høres ut som en plan. Jeg setter pris på din hjelp i dette søket. Leksjon 7, finne ting raskt. Det er en flott funksjon. Det vil definitivt gjøre det lettere å finne ting raskt. Jeg er enig. Å ha alt organisert sparer mye tid og frustrasjon. Ja. Jeg elsker hvordan noen apper har en søkefunksjon for å finne elementer umiddelbart. Disse funksjonene er veldig nyttige. Det er fint å ha teknologi til å hjelpe oss i våre daglige oppgaver. Nøyaktig. Det lar oss fokusere på viktigere ting i stedet for å lete etter tapte gjenstander. Og det er en lettelse når du kan finne det du trenger uten problemer. Absolutt. Jeg skulle ønske flere verktøy hadde lignende funksjoner. Sikkert. Det ville gjøre livet så mye jevnere og effektivt. La oss holde øye med andre nyttige funksjoner som kan forenkle livene våre. Leksjon 8. Forhandling av ordremengder. Når det gjelder bestillingsmengde, tror jeg vi kan reforhandle det også. Sikker. Det er viktig å finne en balanse som fungerer for begge sider. Ja. Justering av antallet kan hjelpe oss med å oppfylle budsjettkravene våre. Absolutt. I tillegg kan det åpne muligheter for bedre priser. Jeg er enig. La oss utarbeide et forslag som skisserer de nye vilkårene våre tidlig. God idé. Tidlig kommunikasjon vil bidra til å unngå forvirring. Jeg skal sørge for å fremheve fordelene med denne nye ordningen også. Perfekt. På den måten kan vi argumentere sterkt for forslaget vårt. La oss sette et møte for å diskutere dette med leverandøren snart. Leksjon 9. Wifi-bekymringer. Wifi kan være intermitterende under arrangementet. Det er bekymringsfullt. Det er forståelig. Er det en backup-plan i tilfelle den går ned? Ja, jeg tror vi bør ha en mobil hotspot tilgjengelig som backup. Det høres ut som en smart idé. Det vil sikre at vi holder kontakten. Nøyaktig. Det er bedre å være forberedt enn å møte tekniske vanskeligheter. Ja. Jeg har sett hendelser slite med wifi-problemer, og det kan være kaotisk. Det vil jeg unngå for enhver pris.
La oss sørge for at vi har alt satt opp på forhånd. Godt tenkt. Jeg skal sjekke enhetene vi trenger og batterinivåene deres. Stor. Sammen kan vi sørge for et smidig og vellykket arrangement. Leksjon 10. Teaterplaner. Perfekt. Skal vi møtes ved teaterinngangen klokken 10? Sikker? Det fungerer for meg. Bør vi få billetter på nettet på forhånd? Ja. Å få dem på nettet vil spare oss tid og bidra til å unngå lange køer. Det er en flott plan. Jeg vil heller bruke mer tid på å nyte showet enn å vente. Nøyaktig. Dessuten garanterer det at vi får gode plasser. Ja. Jeg er spent på å se forestillingen. Jeg har hørt gode ting om det. Jeg også. Det kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse. Jeg kan ikke vente. La oss sørge for å ta litt snacks før showet starter. God idé. En liten godbit vil gjøre opplevelsen enda bedre. Leksjon 11. Historisk kontekst. Lincoln var president under den største prøvelsen som noen gang har møtt USA, borgerkrigen. Ja, det var en tumultarisk tid i historien som formet nasjonen. Absolutt. Hans lederskap under en slik krise var bemerkelsesverdig. Jeg er enig. Han måtte ta utrolig tøffe avgjørelser som påvirket utallige liv. Ja, og hans forpliktelse til enhet og frihet feires fortsatt i dag. Faktisk. Det er fascinerende å studere hvordan handlingene hans endret historiens gang. Jeg elsker å lære om sentrale øyeblikk og lærdommene vi kan ta fra dem. Jeg også. Historien har så mye å lære oss om motstandskraft og mot. La oss planlegge et besøk til et museum som fokuserer på denne epoken snart. Leksjon 12. Konstruktiv tilbakemelding. Er det noe spesifikt du vil diskutere før vi starter? Vel, jeg tror du kan forbedre presentasjonen ved å legge til flere bilder. Det er et flott forslag. Visuelle elementer kan gjøre informasjonen mer engasjerende. Nøyaktig. De bidrar til å illustrere poengene dine og holde publikums oppmerksomhet. Jeg setter pris på tilbakemeldingen din. Jeg skal jobbe med å inkludere flere bilder og diagrammer. Perfekt. Det vil virkelig forbedre den generelle effekten av presentasjonen din. Takk. Jeg vil sørge for at budskapet mitt er klart og minneverdig. Du er velkommen. Jeg er her for å hjelpe, og jeg vet at du vil gjøre det bra. La oss vurdere den sammen før den store dagen for å sikre at den er polert. Leksjon 13. Å få hvile. God morgen. Jeg tror det er best at du melder deg tidlig i kveld og får en god natts søvn. Det er en god idé. Jeg har en travel dag foran meg i morgen. Ja, hvile er avgjørende for å holde seg energisk og fokusert. Absolutt. Jeg ønsker å være på mitt beste for aktivitetene som er planlagt. Søvn er avgjørende for både vårt mentale og fysiske velvære. Jeg er helt enig. Det er lett å overse, men det utgjør en stor forskjell. La oss begge forplikte oss til å få nok søvn i natt. Ja.
Et godt uthvilt sinn produktivt. Her en god natts søvn og en vellykket dag i morgen. Leksjon 14, spesialtilbud. Har du noen spesielle tilbud eller rabatter for denne tjenesten? Absolutt. Jeg skal se om det er noen kampanjer tilgjengelig for deg. Det ville vært fantastisk. Å spare litt penger er alltid en bonus. Ja. Jeg tror det er noen sesongbaserte rabatter vi kanskje kan bruke. Stor. Det er alltid verdt å spørre om potensielle besparelser. Definitivt. Jeg skal sjekke nettsiden og se hva jeg kan finne for deg. Takk. Jeg setter pris på at du ser på det for meg. Ikke noe problem. Jeg ønsker å sikre at du får best mulig avtale. Jeg gleder meg til å høre hva du finner ut. Leksjon 15, helgeplaner. Jeg er ikke sikker ennå. Har du noen ideer til helgeplanene våre? Vel, jeg tenkte vi kunne gå en tur. Været skal være fint. Det høres ut som en god idé. Jeg elsker å tilbringe tid utendørs. Jeg også. Det er en perfekt måte å slappe av og få kontakt med naturen. Nøyaktig. Har du en bestemt løype i tankene? Ja. Det er en vakker sti med fantastisk utsikt som jeg gjerne vil utforske. Det høres fantastisk ut. Jeg er spent på å se naturen og nyte den friske luften. La oss pakke litt snacks og gjøre en dag med det. Flott plan. Jeg kan ikke vente på tureventyret vårt. Leksjon 16, sommerplaner. Jeg blir der i 2 uker, og moren hennes vil kjøre meg hjem igjen. Det høres deilig ut. Det må føles flott å ha slike støttende venner. Ja, jeg gleder meg veldig til å tilbringe tid der. 2 uker er en fin mengde tid til å slappe av og utforske. Absolutt. Jeg planlegger å besøke noen lokale attraksjoner og nyte stranden. Det høres perfekt ut. Jeg håper du har en fantastisk tid. Takk. Jeg skal sørge for å ta mange bilder og dele med deg. Det vil jeg gjerne. Jeg gleder meg til å høre alt om eventyrene dine. Jeg lover å fylle ut alle detaljene når jeg kommer tilbake. Leksjon 17, tilpasning av klær. Det er viktig å sørge for at alt passer godt før du kjøper. Absolutt. Jeg ønsket å unngå retur, spesielt med netthandel. Ja, å prøve ting først kan spare mye bryderi senere. Jeg er helt enig. Det er så frustrerende å finne ut at noe ikke passer etter at det kommer. Nøyaktig. Jeg sjekker alltid størrelsestabellene og leser anmeldelser også. Det er en smart strategi. Det kan gi deg innsikt i hvordan varer kjører. Ja, og ikke glem å vurdere stoffet. Noen materialer passer annerledes. Godt poeng. Jeg foretrekker elastiske stoffer fordi de har en tendens til å være mer tilgivende. Samme her. La oss sørge for at vi tar oss god tid når vi handler. Leksjon 18, overvinne sjenanse. Jeg er også redd for overfylte steder, de kan være overveldende.
Jeg forstår det. Jeg prøver å reise utenom rushtiden for å unngå rush. Det er en god idé. Det er mye mer avslappende når det ikke er så overfylt. Ja. Jeg synes det er lettere å nyte omgivelsene mine når det er færre mennesker. Nøyaktig. Dype pust hjelper også når jeg begynner å føle angst. Jeg er enig. Å fokusere på pusten min roer nervene mine i de situasjonene. Det handler om å finne teknikker som fungerer for oss. Ja. La oss lov å støtte hverandre når vi møter overfylte situasjoner. Definitivt. Med litt oppmuntring kan vi takle alt sammen. Leksjon 19. Flyplassikkerhet. Må vi gå gjennom sikkerhetskontrollen igjen før vi går ombord? Ja, la oss gå gjennom sikkerheten og finne porten vår etterpå. Jeg føler meg alltid litt engstelig for sikkerhetskontroller. Jeg også. Men det er greit å være grundig av sikkerhetsgrunner. Nøyaktig. Jeg vil bare være sikker på at jeg har alt klart. Samme her. La oss sørge for at boardingpassene og ideene våre er lett tilgjengelige. God idé. Det vil gjøre prosessen raskere og mindre stressende. Og vi kan ta en matbit etterpå for å holde energien oppe. Høres perfekt ut. Jeg føler meg alltid bedre etter at jeg har spist noe. Leksjon 20. Idémyldring. Har du noen forslag til hvor du kan begynne med prosjektet vårt? Du kan prøve idédugnad for å få kreativiteten til å flyte. Det er et flott forslag. Jeg elsker tankekartlegging når jeg brainstormer. Ja. Det hjelper å visualisere sammenhenger mellom ulike ideer. Nøyaktig. I tillegg gjør det lettere å organisere tankene våre senere. La oss dedikere litt tid til det denne uken og se hva vi finner på. Jeg er spent. Og samarbeidet fører alltid til mer innovative ideer. Absolutt. Jeg gleder meg til å se hva vi lager sammen. La oss sette en dato og gjøre det til en morsom idédugnad. Leksjon 21. Velge seter. Hei Anna, valgte du noen spesifikke seter for arrangementet? Hei John, ja. Jeg valgte sete nær vinduet for bedre utsikt. Det høres flott ut. Jeg foretrekker å være nær handlingen. Jeg forstår. Å være nær fronten kan være ganske spennende. Nøyaktig. Har du vurdert andre steder? Jeg tenkte på midtdelen, men jeg elsker det naturlige lyset ved vinduet. Det gir mening. Naturlig lys kan skape en hyggelig atmosfære. Absolutt. I tillegg gir den fin touch til opplevelsen vår. Jeg gleder meg til å se alt fra setene våre. Leksjon 22. Fantastiske utsikter. En opplevelse som skilte seg ut for meg var å klatre til toppen av Solpyramiden. Det høres utrolig ut. Jeg kan bare forestille meg utsikten der oppe. Det var fantastisk. Jeg nøt panoramutsikten over området rundt. Wow! Det må ha vært et uforglemmelig øyeblikk. Det var det virkelig.
Når jeg sto på toppen, følte jeg meg knyttet til historien. Jeg vil gjerne besøke det stedet en dag, oppleve det selv. Det burde du. Energien til nettstedet er noe du trenger å føle på første hånd. Jeg legger den definitivt til på reisebøttelisten min. La oss planlegge en tur sammen og utforske disse historiske underverkene. Leksjon 23. Morsomme minner. Vi LO også. Det var et så morsomt øyeblikk på vei til skolen. Virkelig? Hva skjedde? John sa at han skulle ønske han hadde et kamera for å fange øyeblikket. Det er morsomt. Disse spontane øyeblikkene skaper alltid de beste minnene. Ja. Det er de små tingene som ofte gir de største smilene. Jeg er enig. Vi bør alltid holde øynene åpne for morsomme opplevelser. Definitivt. Og neste gang, ikke glem å ha kameraet klart. Det skal jeg sørge for. Jeg elsker å dokumentere eventyrene våre. La oss planlegge flere utflukter hvor vi kan skape enda flere morsomme minner. Leksjon 24. Reiseambisjoner. Jeg vil besøke Kyoto og oppleve deres tradisjonelle kultur. Det høres fantastisk ut. Kyoto er kjent for sine vakre templer og hager. Ja. Jeg har hørt så mye om kirsebærblomstene og historiske steder. Det er en by rik på historie og kultur. Du kommer til å elske det. Jeg gleder meg til å fordype meg i alt Kyoto har å tilby. Du bør definitivt prøve de tradisjonelle teseremoniene mens du er der. Det er på listen min. Jeg vil oppleve kulturen på egen hånd. Og ikke glem å utforske det lokale kjøkkenet, det er deilig. Absolutt. Jeg er spent på alle mateventyrene jeg kommer til å ha. Leksjon 25. Spare penger. Hei, hvordan sparer du penger effektivt? Jeg gjør det samme. Det er viktig å administrere utgiftene mine nøye. Nøyaktig. Jeg prøver å sette et budsjett og holde meg til det hver måned. Det er en smart tilnærming. Det hjelper meg med å prioritere utgiftene mine. Ja. Jeg ser også etter rabatter og tilbud når jeg kan. Jeg også. Kuponger og salg kan virkelig bidra til å strekke et budsjett. La oss dele tips om å spare penger og se hva som fungerer for hver enkelt av oss. Flott idé. Vi kan lære av hverandres erfaringer. Sammen kan vi få sparepengene våre til å vokse. Leksjon 26. Naturens skjønnhet. Fossen ved parken er veldig vakker. Den har 2 forskjellige fosser. Wow! Jeg har hørt at det er et fantastisk syn å se personlig. Ja. Lyden av vannet som faller er så beroligende og fredelig. Jeg kan bare forestille meg. Naturen har en måte å forfriske humøret vårt på. Nøyaktig. Det er et flott sted å slappe av og nyte naturen. La oss planlegge et besøk snart for å oppleve skjønnheten sammen. Det vil jeg gjerne. Det vil være en fantastisk flukt fra våre travle liv. Ja. En dag i naturen er alltid en god idé. La oss pakke en piknik og gjøre en dag med det.
Leksjon 27, kvinner i idretten. Kampen for å oppnå likestilling for kvinners deltakelse i idretten har vært en lang reise. Ja, det har den virkelig. Kvinner har kjempet hardt for sine rettigheter til å konkurrere på alle nivåer. Absolutt. Det er inspirerende å se så mange idrettsutøvere bryte barrierer i dag. Faktisk. Arrangementer som OL viser de utrolige talentene til kvinnelige idrettsutøvere. Ja, og det bidrar til å øke bevisstheten om viktigheten av like muligheter i idretten. Jeg er enig. Jo mer synlighet de får, jo flere unge jenter føler seg oppmuntret til å drive med idrett. Nøyaktig. Forbilder innen sport kan inspirere neste generasjon. Det er viktig å feire deres prestasjoner og fortsette å presse på for likestilling. Ja. Sammen kan vi fremme inkludering i idretten for alle. Leksjon 28, viktig å pakke. Husk at væsker over 100 milliliter ikke kan gå i håndbagasjen. Godt poeng. Jeg skal sørge for å pakke deretter og sjekke flaskene mine. Ja, og ikke glem å legge de essensielle tingene dine i en egen pose for sikkerhet. Det er en smart idé. Det vil gjøre prosessen jevnere på flyplassen. Nøyaktig. Jeg forbereder meg alltid på forhånd for å unngå stress i siste liten. Jeg også. Det er bedre å være organisert, spesielt når du reiser. Jeg hjelper deg med å sjekke alt før vi drar til flyplassen. Takk. Jeg setter pris på din hjelp, det gjør pakkingen så mye enklere. La oss sørge for at vi har alt vi trenger for å reise. Leksjon 29, vinteraktiviteter. I vintermånedene bør vi vurdere noen morsomme aktiviteter å nyte. Det er en god idé. Har du noen preferanser for hva vi kan gjøre? Jeg tenkte på å gå på skøyter eller kanskje til og med gå på truger. Begge høres ut som en eksplosjon. Skøyter er alltid så gøy. Ja. Og truger gjør at vi kan utforske det vakre vinterlandskapet. Jeg elsker å være utendørs om vinteren. Det er så forfriskende. Jeg også. La oss sjekke været og velge en helg for eventyret vårt. Høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å omfavne vintersesongen. La oss gjøre det til en minneverdig tur med varm sjokolade etterpå. Leksjon 30, feiring av Robbie Burns. Robbie Burns, den berømte skotske poeten, har en dag dedisert til å feire bidragene sine. Ja. Folk feirer denne dagen på fester hvor de spiser en kjent skotsk mat. Haggis, ikke sant? Det serveres tradisjonelt under feiringen. Nøyaktig. Mange liker å resitere poesien hans mens de deler et måltid. Det er fascinerende hvordan arbeidet hans har hatt en varig innvirkning på kulturen. Absolutt. Det er en fantastisk måte å hedre hans minne og skotske arv. Jeg vil gjerne delta på en Burns Night-middag en dag. Jeg også. Det ville vært en så morsom opplevelse fylt med kultur og tradisjon. La oss holde øye med lokale arrangementer som feirer denne spesielle dagen. Leksjon 31, utforske nye steder. Ja, jeg har utforsket noen nye steder før.
Det er spennende. Det er alltid spennende å oppdage et ukjent sted. Jeg elsker følelsen av eventyr som følger med å besøke nye steder. Jeg også. Hvert sted har sin egen unike sjarm og historier å fortelle. Nøyaktig. Jeg synes det er forfriskende å oppleve ulike kulturer og skikker. Ja. Å reise åpner sinnet vårt og utvider perspektivene våre. Jeg kan ikke vente på vårt neste eventyr sammen. Det kommer til å bli fantastisk. Absolutt. La oss lage en liste over steder vi ønsker å besøke neste gang. Høres ut som en plan. Å utforske nye steder er alltid bedre med godt selskap. Leksjon 32. Familiesamlinger. Folk samles med familiene sine for å feire denne dagen, som finner sted 25. desember hvert år. Ja. Julen er en spesiell tid for familier å komme sammen. Det er en vakker tradisjon fylt med kjærlighet, glede og feststemning. Absolutt. Å dele måltider og lage minner er hva det handler om. Jeg elsker hvordan familier skaper sine egne unike tradisjoner i løpet av denne tiden. Ja. Disse tradisjonene gjør høytiden enda mer meningsfull. Jeg gleder meg til å se alle og nyte høytidens festligheter. Jeg også. La oss sørge for å ta mange bilder under feiringen. Definitivt. Det er viktig å huske de gledelige øyeblikkene sammen. Leksjon 33. Kunstutstillinger. Det er en god idé. Jeg har hørt at det er en utstilling med nye kunstnere. Ja. Det er en fantastisk mulighet til å oppdage nye talenter i kunstverdenen. Jeg elsker hvordan utstillinger kan vise frem ulike stiler og perspektiver. Absolutt. Det er spennende å se hvilke nye ideer disse artistene kommer med. La oss planlegge å besøke utstillingen sammen og støtte disse kunstnerne. Det vil jeg gjerne. Det vil være inspirerende å fordype oss i kreativitet. Ja. I tillegg kan vi diskutere favorittstikkene våre etterpå. Det høres perfekt ut. Jeg liker alltid å dele tanker om kunst med noen. La oss sjekke utstillingsdatoene og planlegge besøket snart. Leksjon 34. Arbeid sammen. Det er greit. La oss gjøre det beste ut av det og tilpasse oss situasjonen. Avtalt. Noen ganger kan uventede endringer føre til nye muligheter. Absolutt. Har du noe imot at jeg bruker skrivebordet mens vi finner ut av ting? Ikke i det hele tatt. Det vil hjelpe oss å holde oss organiserte i denne tiden. Stor. Jeg setter opp materialene mine her, og vi kan komme i gang. Perfekt. La oss samarbeide og gjøre dette prosjektet til en suksess. Ja. Å jobbe sammen får ofte frem de beste ideene. Jeg er helt enig. Jeg gleder meg til å se hva vi lager. La oss dykke inn og få mest mulig ut av tiden vår sammen.